vi kule ut nå? Meget. Jævlig kule? Meget kule. Alright. Vi er herreløse. Sitter vi i Death Music Studio. I dag er det torsdag. I dag er det torsdag. Hva er det vi driver med i dag? Vi lager låter til neste, neste utgivelse. Whatever det nå blir. Om det blir en... Det er litt med en ruller, da. Det var alle tekstene til apati som vi kommer til å bruke som dasspapir, for det sugde så jævlig. Så... 2015, baby. Herreløse. Ja, det kan i hvert fall bare skrepe med en gang.